Da står jeg her med Tor Talle, UKM-sjef i Sogndal. For nå begynner det å nærme seg både påmeldingsfrist og årets arrangement. Og kan du fortelle litt om hva UKM er for noe? Ja, UKM det er jo en møteplass for ungdom. Så det kan treffes, det er en sosial arena da, i forhold til underholdning og kunst og dans og litt forskjellig. Så en veldig fin arena for ungdom å møtes på. Hvor tid er årets arrangement går av stabelen her i Sogndal? Det er søndag 5. mars her i Kulturhuset. Hvor tid er påmeldingsfristen? Nei, nå har vi sett påmeldingsfristen til 24. februar, men det er mulig vi utvider den litt. Vi får se hvor mange som blir påmeldet i den tid. Hva er det som er aldersgrensen for å delta? Ja, aldersgrensen for å delta er fra 10 år til 20, men ja, det er det grensen vi har sett da. Men du må faktisk være 13 år for å kunne gå videre til en fylkesfinale eller en landsfinale. Men vi ønsker at de yngre skal få prøve seg litt også. Hvordan er det å ha arrangementet i lag med Luster? Ja, dette har vi litt erfaring med, for vi har hatt med Luster flere ganger, og vi synes at det er litt kjekt at vi kan slå seg sammen, så vi har blitt større arrangement, både for publikum og for de som skal opptre. Så det er veldig, veldig, veldig kjekt å ha flere med. Nå gjør ikke du dette alene sikkert, og hvor mange er med å arrangere? Nej, som arrangör så är det Sogndal kommune och så är det Luster kommune. Så har vi med, jag har ju med ungdomar som ska hjälpa till här idag på arrangemanget. Så det är viktigt att ungdomarna är med själva. Så jag, någon från ungdomsrådet har varit med och hjälpt till, sånt som förra året. Nu är det ju flera som är återkända artister ett av året på bland annat UKM. Bland annat Tone Damli Åberg och Eva Välskram. Det har jag fått se en erfaring. Hvor viktig er den erfaringen? Ja, det som du sier, den scenerfaringen til videre, det er det som er viktig. Og her kan du møte ja, folk med samme interesse, ungdom med samme interesse, og da blir du kjent og skaper et miljø på en måte. Så det er veldig viktig møteplass for ungdommet her. Så det er viktig å skape møteplasser på denne arenaen også? Ja, spesielt på denne arenaen også, men ellers ungdomsarena eller så møteplasser, det er noe som vi trenger mer av, og dette er en av dem vi har prøvd å holde på, og det er en veldig positivt plass. Nå blir jo dette en slags kvalifisering til både fylkes- og landsfinale, og hva styrer da går av stablen i år? Ja, denne fylkesfinalen, den har vi fått i Sogndal også. Her i Kulturhuset der også, så det er faktisk veldig kjekt at vi kan få ha et stort arrangement her. Og de som går videre herifra, de går da til Trondheim for å vise seg frem der. Jeg liker å si å vise seg frem, for jeg føler ikke det er noen konkurranse, det er for å komme seg videre og vise seg litt hva han driver med. Men da oppfordrer vi alle om å melde seg på årets UKM her i Sogndal. Og jeg takker for praten, UKM-sjef Tor Talle. Ja, takk skal du ha. Vi håper på masse på å melde, så jeg oppfordrer ungdommene i Sogndal kommune og lyster å melde seg på så fort som mulig. Vi gleder oss.